I dag så skal vi faktisk lage noe litt sånn som jeg fikk i barndommen. Da fikk jeg spagetti, Toro tomatsaus. Det skal vi ikke lage, men Toro tomatsaus og kjøttpølser oppi. Det var det beste jeg fikk da jeg var liten gutt. Så nå tenker jeg vi lager det samme nå. Bare nå så skal det selvfølgelig være hjemmelaget tomatsaus. Og den her, om jeg så må si det selv, den er helt fantastisk. Hvis vi starter med sausen, det er kjempeenkelt. Vi tar en hel løk. Jeg tar en kinesisk hvitløk, eller en 3-4 hvitløksfedd. Det må være litt godt med hvitløk inn. Så har jeg litt Worcester i, en teskje. Og så har jeg 2 teskjeer med sojasaus. Og så har jeg 2 spiseskjeer med tomatpuré. Og så har jeg en boks med pulpa. Og litt vann. Og det blir bare helt sinnssykt. Så har jeg spagetti, ja, og så har jeg sukker i også. En spiseskje sukker i. Spagetti og kjøttpølser. En pakke med kjøttpølser holder til 3, hvis ikke den er så veldig sulten. Men 2 stykker på en pakke, da blir den god og mett. Veldig enkelt, da er det jo bare å kline til. Jeg starter med sausen, så jeg bare setter i gang sausen, får den å gå. Og så er det pastaen. Og så steker jeg pølsene, og så er det ferdig. Det her går fort. Hold dere fast, da kjører vi på. Begynner jeg med vannet. Og vannet setter jeg sånn rolig på. Sånn halvvarmt, sånn at det bare får lov å varme seg opp. Når jeg først skal ha den, så er den kjapp. Da begynner vi. Vi starter med en hel løk. Så den skal jeg ta og kutte opp. Og her er det ikke sånn veldig viktig og fint den er kuttet, for alt skal kjøres med stavmikseren etterpå. Så det er ikke sånn fryktelig vanskelig det her nå. Så her er jeg faktisk ikke så veldig nøye på hvor fint jeg skal skjære det. Jeg skjærer det bare sånn. De fleste sitter bare og venter på at jeg skal skjære meg, ikke sant? En liten hemmelighet. Det gjør jeg jo. Sånn. Så tar jeg bare den løken begynner oppi kasserollen. Litt olje i bånn av kasserollen. På med løken. Passe varm, sånn mellomvarme. Hva er mellomvarme? Sånn 7,5 på min. Trenger ikke vente til det er så fryktelig varmt. Jeg skal bare blanke det. Jeg skal ikke ha farge på løken, for å si det sånn. Og mens det begynner å varmes opp, så tar jeg hvitløken, og den rasper jeg her. Dette kan jeg ikke tenke meg å ta mer enn 20 minutter å lage, hvis det gjør det en gang. Si 20 minutter da. Alt sammen. Da har vi det på tallerken. Kjempeenkelt. Har jeg sagt at du kan ta det på en pakke? Det rører litt der borte. Det er fantastisk morsomt. Er det mer som skal skjæres opp da? Ja, det er jo kjøttpølsen da. Kan du like gjerne ta det mens vi står her da? Selv om det går fort, det er borte nå, altså. Når jeg tenker at nå er det sånn passe stekt, liksom. Dere skal steke litt grann til. Da tar jeg oppi hvitløken, så den får lov å varme seg litt den også, før alt det andre kommer oppi. Og så når det gjelder salt i pastavannet, så kan det lønne seg å vente med å ta saltet i vannet til etter det har begynt å koke. Hvis du tar saltet i med en gang, så legger det seg til bånd, og så hender det brenne seg fast i bånd på veien opp i temperatur, og så får du sånne små rustflekker i kasserollen, tror jeg har sagt før.
hvitløken oppi. Og da trenger ikke det stå så fryktelig mye lenger før jeg begynner å ta i alt det andre. Da skal jeg ha i 2 spiseskjeer med tomatpuré. Det gidder jeg ikke å måle opp. 2 spiseskjeer er 2 kraftige trøkk. 1, 2. Sånn cirka. Og så skal jeg ha i 1 spiseskje sukker. Den kan vi godt måle opp, så er vi liksom i gang der da. En spiseskje med sukker. Husker vi resten som skal oppi nå da, så skal det 1 teskje med Worcester. Sånn. Og 2 med soya. 2 med sojasaus. 1, 2. Sånn. Så surrer vi det litt rundt oppi der, før vi tar i de knuste tomatene. Alltid en sånn til kokken. Skal vi se. Røre litt igjen. Sånn. Og da når det har fått stått og presset litt, så bare kjører jeg i tomatene. Så fyller jeg alltid det lille vannet jeg skal ha i nå, cirka 1 desiliter. Det tar jeg i den boksen, så får jeg skylt med alt sammen. Sånn. Og så er det bare å få opp kok på det nå, etter at jeg tok opp i alt sammen. Og så lar vi det stå og småkoke. Og det her blir vel egentlig bare bedre jo lenger det står. Og så smaker vi til med salt og pepper til slutt. Pepper kan jeg egentlig ta i nå med en gang. Ikke så mye pepper jeg skal ha i, men bitte litt vil jeg ha i. Det som den har en tendens til, for den blir litt tjukk, så den har en tendens til å sprute litt, så det er litt viktig at den ikke koker for hardt. Eller, du må gjerne gjøre det, men da har du jo tomat på hele kjøkkenet etterpå. Og da gir jeg på pastavannet. Da bruker jeg spaghetti, eller linguine. Så er jo det da, å beregne det til 2 stykker, det er jo så godt som umulig. Så står det at den her er til 5 da, så hvis jeg... Ja, det klarer jeg der borte. Jeg tar denne sjansen, vet jeg. Det ordner vi. Sånn. Så kan vi sånn smålig begynne å varme opp stekepanna også. Stekepanna også er lurt å varme opp i starten, eller før du begynner å bruke, så den går litt sakte opp i varmen, spesielt på induksjon. For da, hvis ikke så risikerer du å... Og da fosskoker jeg vannet, da er det bare oppi med spagetti. Sånn tenker jeg. Og så saltet. Og skulle du være uheldig å få for mye salt i vannet, og så tenker du når du smaker på den etterpå, så tenker du, herregud, det ble for salt. Da kan du faktisk bare skylle pastaen litt i kaldt vann, så blir det mindre salt på den, for det ligger jo rundt, men trekker også inn, men mest rundt. Så tar vi den tilbake igjen nå.
Grunnen til det litt sånn frem og tilbake fordi at den toppen her, den kan gå på trefas og enfas, og her i huset har jeg bare enfas, så jeg får ikke dratt full gass på alt på en gang. Så det en sånn delt side. Så må jeg flytte på de. Sånn, det begynner å bli varmt oppi her, tenker jeg. Sånn, litt olje oppi der. Og så det bare å kline. Nå nærmer vi slutten allerede. Dette går så lekende lett. Og jeg skal love deg, det så godt. Hvis jeg gjør dette her, så kan jeg fortelle en historie. Når jeg var liten, så var det beste jeg fikk, det var pannekaker og tomatsuppe, eller spagetti med kjøttsaus, eller med tomatsaus, sånn som det her. Og så, stefaren min sa, jeg vet ikke hvor gammel jeg var da, men jeg var ikke så fryktelig gammel, for jeg hadde ikke begynt å snakke rent ennå. Så sier stefaren min, jeg spør hva vi skal ha til middag, hva skal vi ha til mat i da? Og så sier han, vi skal ha det beste du vet. Og jeg bare, hva det? Nei, det det beste du vet, og det begynner på P, sier han. Åh, spagetti! Det var pannekaker da, men det var nære på. Jeg har ikke på pakka hvor lenge den skulle stå. Hvor lenge skal den stå, tror du? 10-11 minutter. Det jo dritlett. Så nå vi egentlig ferdige, altså. Nå skal vi bare liksom vente på at det blir helt klart. Men for å si det sånn, da. Nei, jeg husker ikke hva jeg skulle si. Jeg husker ikke hvor jeg var. Jo, hvis ikke du har stavmikser, så kan du kjøre den rett i en sånn her foodprosessor eller smoothie maker eller whatever, og så kline sausen oppi der, liksom. Og de pølsene, de behøver jo egentlig ikke noe tid, det bestemmer du litt selv, men jeg synes de blir gode hvis de får lov til å få litt stekeskorpe. Og denne her regnet jeg ut prisen på, og for 3 stykker så koster den her 70 spenn å lage, og tar 20 minutter. Så det liksom, her finnes det liksom ikke unnskyldninger. Så det jo som alt annet her i verden da, må jo gidde å la det stå stille. Ja, det jeg egentlig veldig dårlig på når jeg steker ting, så jeg tendens å flytte og røre og vri på det hele tiden. La det stå, la det få svimerker, da blir det best. Eller stekeskorpe, eller kall det hva du vil. Da vi på halve merket. Nå ser du, nå begynner de her å steke seg fint. Jeg kunne gidde å snudd alle sammen, men det må jeg ærlig innrømme å si at ikke jeg gidder. Sånn. Og nå vi halvveis på den. Da tar vi også og drar vi ut den her nå. Skal vi se. Sånn. Ut med den. Oppi med den. Liten tilt. Og så gir vi på. Sånn. Sånn, og så tror jeg skal ha bitte litt mer vann i, eller skal vi la den stå sånn? Sånn, der de fine. Stopper vi bare den, sånn. Da var de bra. Nei, den lar vi gå. Bare lar vi den få bitte litt oppkok nå, så tenker jeg den her. Når den koker nå, da den helt ekstrem. Så jeg setter den litt sånn, den trenger jo ikke koke nå. Sånn, da det 3 minutter igjen på spagettien. Og så ser jeg at jeg har hengende her. Akkurat der, så har jeg hengende basilikum. Så det avslutter vi med oppå til slutt. Nå skal vi se. Nå skal jeg få fram en tallerken, og så vi nære på til å legge opp. Så selvfølgelig hvis du skal lage dette her sånn til 4 stykker, så ville jeg faktisk doble oppskriften. Ville jeg gjort. Da blir du ikke på sausen. Vet du hva? Den sausen holder til 4. Pølsene måtte ha litt mer pølser, og så ville du tatt litt mer pasta. Men ellers så det innenfor.
Så det er i hvert fall middag for under en hundrelapp til 4 stykker til en hel familie. Nå var det i hvert fall. Fytte helsike. «33 sekunder til. Særlig. Sånn. Sånn. Og det at det er litt sånn forskjellig step, det synes jeg liksom bare er deilig, ja da. Og så avslutter vi med et par blader med basilikum. Hører jo til der den. Sånn. Sånn. Ok, da er vi der. Spagetti, hjemmelaget tomatsaus, kjøttpølser. Enkelt, godt, grisebillig. Tør jeg helle på det her da? Hihi. Alright. Yes. Da er det bare å begynne å glede seg. Fytte rakkeren, jeg gleder meg. Ja, da er det vel strengt tatt mat da, Ege. Da er det bare å komme.